Хорошо. Пойдем. Vi alle deler tapet ditt, Johanna. Det har gått 3 dager. Ja. Hun har fått i seg noe mat. Kom. I naturen. Da ulveflokken på sitt mest sårbare. Når den mest av lederen sin. En hel flokk kan gå I oppløsning bare på noen få dager. For 3 dager siden mistet vi en stor mann. Han døde for oss. Han døde mens han kjempet for å forsvare samfunnet vårt. Våres farvann og våres tradisjoner. Men tradisjoner betyr ikke noe om vi ikke forplikter oss til dem. Og nå, mer enn noen gang, det viktig at vi gjør akkurat det for hun Johanna. Vi må vise styrke I møte med de nye fiendene. Fordi akkurat som ulvene, så vi jakta på. Forfulgt. Det her tapet skal ikke få være ustraffet. Ikke på min vakt. Ved at vi følger våre tradisjoner, får Johanna muligheten til å skape balanse. 7 knuter, 7 sekunder. I kveld velger hun Johanna på vegne av oss alle sammen.
tror du gjør deg svak. Det er viktig at du gjennomfører det her. Verden min må få beskjed. Pappa sa til meg en gang at her oppe, så langt nord, der det vanskelig å skille mellom dag og natt, så kan det være lett å gå seg vill. At en kan tro at man har rett, når man egentlig tar feil. Det er derfor vi gjennomfører det her, for at du skal være helt sikker. Rick send out free boat every day. With geologists. They send me here. Du had muligheten til å snakke. He was armed. I had seconds. Seconds. I chose wrong. I chose wrong. Det er for sent! Kanskje for oss.